Hva er det du gjør? Prøv å nede døra, så nede det bare ingenting. Ah, beina mine! Så du der, Sigurd? Nei, jeg så ikke det, for du kigger... Jeg var på stigen, den Aska. Padding! Gabay, fordi han har støyt på deg og skjønner i tiden. Døde. Yes, we have. Herlig, dude. Kom an, Ole. You can do it. Det her er clutch. Oh! Fucking random. Okay. Okay. Dø. What? I let go! I boost you. I boost you. Easy, Ble. Det er kjempe. Ta full 10 sekunders diffus. No way. Hehehe,